sammen. Jeg tenkte jeg skulle vise dere resultatet fra to maskarer jeg driver og tester per nå. Jeg har blitt litt sånn, gidder ikke å bruke mye penger på maskarer i det siste. Så jeg driver og tester ut merker fra Target og Walmart, som er på en måte billigkjeder. Bare sånn for å se om jeg klarer å finne en som både er dyrevennlig og som er veldig, veldig god på maskara. Jeg har fortsatt bøttevis av disse fra CoverGirl. Disse Lash Blast-typene. Dette her er volumversjonen. Jeg har den som glitter. Jeg har enormt mange av de, fordi jeg hamstret som søren første gang jeg var her. CoverGirl er ikke dyrevennlig, så jeg kommer ikke til å kjøpe mer av de. Men jeg driver og bruker de opp. Den maskaren er veldig, veldig god, så jeg tenker, det må jo finnes et alternativ som gir både god maskara og som, det ble veldig mye lys, og som er dyrevennlig og verdt et forsøk. Så de to maskarene jeg skal vise dere resultatet av nå er begge fra Rimmel. Jeg mener å huske, Rimmel finnes i Norge, ikke sant? Det er noen parfymerier, Vita, henne som er et type sånn som har Rimmel, mener jeg å huske. Det er i hvert fall en av de billigmerkene jeg kjenner til som er dyrevennlige. Og de to er Lash Max Lash Multiplying Effect Mascara. Står ikke så mye om den, bare at den skal gi 3 ganger effekt. Og Volume Flash. Og de er da begge fra Rimmel. Så nå skal jeg bare zoome dere inn, så skal jeg påføre de, og så ser dere hvordan de ser ut på vippene. Sånn, da starter jeg med den første jeg viste dere, den som er svart og rosa, som heter Lash Max. Max ganger 3. Den skal jeg påføre på høyre øye. Jeg har ikke testet disse opp mot hverandre. Dette her blir egentlig litt interessant for meg også. Jeg har testet de hver for seg sånn hvitt, så hvitt det er. Men ikke opp mot hverandre. Det som er litt spesielt med denne er, vil den fokusere, er kosten, for den ser sånn ut. Så når jeg åpnet den, så var jeg litt sånn, hva er det her for noe? Det er også en gummikost. Jeg synes det er veldig uvant å bruke denne typen kost. Den er liksom så liten og rar. Jeg visste liksom ikke helt hvordan jeg skulle bruke den første gang jeg testet den. Den er litt sånn, sånn med det her. Hjelp. Det kommer også omtale på disse maskarene, selvfølgelig. Tenkte jeg bare skulle vise dere hvordan de ser ut på først. At denne her gir 3 ganger volym. Det ikke jeg helt omstemmer, ja. Men den gir egentlig ikke så mye volym i det hele tatt. Jeg synes egentlig den gir veldig like effekt som det. Den har jeg ikke lenger, for den ble for gammel. Den Clinique, den nye, jeg husker ikke hva den heter. Men jeg skal legge navn. Den ligner veldig mye på den, fordi denne her gir også en slags fjærutseende, hvis det er forståelig. Den gir liksom litt sånn fjærvipper. Du skjønner hva jeg mener. Så sånn ser den ut med 2 lag. Jeg synes den gir veldig, veldig fint resultat, egentlig. Men jeg synes på en måte ikke den gir det den lover. Men hvilken rolle spiller det? For å være helt ærlig, når jeg handler mascara, så ser ikke jeg på hva den faktisk skal gjøre. Jeg bare plukker helt random, og så tester jeg utifra det. Fordi som regel så gjør den ikke det den skal da likevel. Så prøver vi det andre øyet, da skal jeg påføre Volume Flash. Instant Thickening Mascara. Denne her skal gi 5 ganger volym, og denne gir 3 ganger volym, så da antar jeg at denne her skal gi mer volym enn den forrige. Denne her har en typisk standard, veldig standard mascara-kost, men den er litt sånn bøyd. Chester! Bit i jakka mi! Den er litt sånn vinklet, uten at jeg vet om det er positivt eller negativt. Ja, av de to, så må jeg absolutt si at jeg foretrekker denne best. Fordi den er, jeg synes kosten er enklere, denne her, jeg vet ikke helt, den gir på en måte, jeg synes det er lettere, det er vanskeligere å unngå klumper med den kosten her. Jeg vet ikke helt hvorfor, men hvis dere ser, ja, vil jeg ikke fokusere sånn her, men disse små, der ja, de små taggene på den er på en måte ikke helt jevne, jeg vet ikke om det kommer frem på kamera, men jeg synes,
Jeg foretrekker absolutt den. Skal jeg ta og zoome dere ut, så kanskje dere... Dere vil jo ikke se veldig sånn resultat på mascara, men... den by far, altså. Jeg husker ikke prisen på denne her. Det burde jeg selvfølgelig ha slått opp. Jeg kan se om jeg finner den, og så legger jeg det der nede hvis jeg har klart å finne det. Jeg kjøpte de på Target. Jeg kan aldri tenke meg at de koster mer enn $10. Max. Sånn, så det var dagens veldig, veldig kjappe video. Jeg ville bare vise dere resultat med mascara også. Jeg har gjort det med foundation. Jeg har ikke vært så veldig god på det i det siste, fordi jul er litt sånn hektisk. Men etter nyttår så skal jeg bli bedre på det igjen. Da kommer det flere resultatvideoer på det dere vil ha. Kort og greit. I hvert fall Estée Lauder Foundations. Det kommer. Så det var disse. Lash Max. Hvordan sier man det der? Lash Max og Volume Flash. Og så kommer det omtaler av disse billige maskarene. Så fort jeg har testet holdbarhet. Så snakkes vi snart. Ha det bra!